Ja, det er lørdag, og jeg har hatt en deilig dag sammen med mannen. Det har jo vært mye rundt omkring i det siste, så jeg tenkte at nå skal jeg ikke si noen ting, jeg skal bare hygge meg. Og det har vi gjort. Men så er det jo det at syabstinensen har bare meldt seg med full power. Og da tenker jeg, kanskje jeg kan gjøre noe som går litt raskt. Kanskje jeg kan gjøre noe som nesten liksom ikke syns, altså bare bli ferdig egentlig veldig, veldig fort. Og da er det at jeg jo har Dahlia, den her fra Tyggelust. Nå var det mye... det er jo en veldig enkel og grei kjole å sy. Og det jeg har tenkt, det er jo at jeg har jo et fantastisk stoff som jeg kjøpte, tror det var i sommer. Det er en jersey fra Stoff og Stil. Og den, jeg synes bare den er så fin. Så jeg har lyst til å sy en veldig enkel kjole i det stoffet. Og det tar jo ikke så lang tid. Det tar egentlig bare en fotballkamp, ikke sant? Hvis vi skal være helt ærlige. Det tar jo ikke mer tid. Men så har jeg jo fått et nytt mønster fra Tyggelust. Og det er jo, hun heter Viola, og det, skal vi se, jeg kan se om jeg kan ta det ut av plassen, fordi det skinner seg i det. Tyggelust har jo da lagd et nytt mønster, og det er en omslagskjole, eller en omlottklenning, eller slå om kjole. Og den har jeg litt lyst til å prøve. Det er også sånn at jeg... messene er ferdig for sesongen, men jeg har en ting til jeg skal gjøre sånn før jul, og det er at jeg skal holde kurs i La Holm sammen med Tyggelust, altså Sara og Ingrid fra Husqvarna-butikken i Vimmerby. Så vi tre, vi skal holde kurs nå til helgen. Da kommer det 20 damer som skal sy kjoler, og de skal da sy både Dahlia og Viola. Så jeg tenker at jeg skal liksom også kanskje... Jeg har jo mange som jeg har sydd i Dahlia-mønstret, men jeg liksom mangler en sånn en blå, sånn deilig farge sånn nå på høsten. Så det tenker jeg at det skal jeg gjøre. Så sitter du sikkert og tenker, åh gud, så fin den er, den du har på deg nå. Og det er faktisk en gammel... Det er faktisk en, ja, jeg tror faktisk ikke jeg har laget et blogginnlegg på den. Det er en sånn liten, et gammelt mønster fra Stoff og Stil, med prinsessesnitt, så den sitter veldig fint etter, og et lite sånn peblum, eller volang, nede, så den er veldig sånn kledelig. Jeg har også sydd et skjørt en gang, passer ikke lenger, men toppen er jeg veldig, veldig glad i. Den er utrolig deilig å ha på. Kjolen bak har jeg heller ikke laget noe blogginnlegg på. Det er faktisk en sånn litt frekk prøve, eller frekk måte å bruke Tine Solheims volangkjolemønster på, og sy på overlocken. Hvis du lurer, så er det veldig mye vidde i den. Det er kanskje ikke så lett å se akkurat nå. Mye vidde, og det er sånn scoopa-stoff. Kanskje ikke så smart å sy i det. Det liksom blir liksom litt merkelig i noen av sømmene. Og så er den, skal vi bare si det, veldig varm. Så den må helst brukes når det er litt kaldt ute. Eller at man er inne et sted hvor det nesten ikke har noe varme. Ja. Ja, så jeg vet ikke om du har noen prosjekter som du holder på med. Eller om det er bare meg som driver og ha litt abstinens. Nå ser jeg, hei, både Aini og Anne er på. Kjempehyggelig. Det er så koselig når dere vinker og sier hei. Så jeg... ja, altså jeg har jo... Det er alltid sånn at når messesesongen er over, når høsten liksom er litt på hell, så har jeg jo vært mye ute. Og da har jeg så... Jeg har simpelthen så mange ideer at jeg nesten ikke klarer å sortere i dem. Og jeg har... Dere kjenner kanskje også det... Man har så lyst til å gjøre så mye, men fordi alt er bare liksom som en sånn virvar, så klarer man ikke helt å komme i gang, rett og slett. Og det er derfor jeg tenker at
det å gå I gang med en sånn enkel kjole, det vil være smart. Og ja, da ser jeg også Britt Elin. Hun sier at hun holder på med en lommekjole. Det jo, det også en av favorittene. Den jo utrolig deilig å ha på. Kanskje, jeg tror kanskje ikke jeg har nok stoff til lommekjolen I den her, men det var ellers et veldig, veldig godt bud. Kan være jeg har noe annet stoff som kan brukes til en ny lommekjole. Ja. Jeg vet ikke helt, jeg tror at jeg skal kaste meg ut I det, og kanskje gjøre det før, jeg når det ikke før sola går ned kanskje, men nesten. Så kan dere jo skrive litt grann hva dere gjør. Alltid veldig, veldig morsomt å høre og se. Før solen går ned så håper jeg at jeg kan legge... Nei, ikke før solen går ned. Før jeg skal legge meg I dag, så håper jeg at jeg har en ny kjole. Og så får vi se hvor langt jeg kommer. Ha det riktig, riktig godt inntil da. Og så ses vi plutselig igjen. Hei, hei!